Dette er en dag hvor alle ekstremsportere testes ut. Alt fra dødsing til motocross, til big jump, til elektriske krossere. Jeg heter Alex Rose, og dere er velkommen til Bunes Action Day! For an everybody right now! Vi er borte ved tårnet, så da er det bare å komme bort, og vi er her for å lære dere dette om. Tusen takk til alle som kom med i dag. Her har jeg lyst til å bli. Her er det helt fantastisk. Jeg kommer tilbake.